takke Magnus Takvam og takke Astrid Mæland også. Aftenposten skriver i dag om en hjelpepleier på 70 år som måtte sone 8 måneder i fengsel, og som fulgte høringen i går. Tidligere så har flere Nav-brukere fortalt sine historier her i NRK. Jeg krysset ikke av for at jeg var på ferie. Vi hadde hus her og bodde her på en måte. Så det var liksom ikke ferie, det var for å komme meg ut av jobb og bli raskere frisk, for å si det sånn. Så gikk jeg inn på nettet og så jeg at du har lov å være ute av landet. Men så leste jeg ikke mer. Så fikk jeg beskjed om det at jeg hadde vært i utlandet, og at jeg måtte betale igjen 200 og ja, borti 300 000. Ja, det var det verste. At liksom, det står at grovt bedrageri. Altså, jeg hadde jo ikke følt at jeg hadde gjort det. Jeg har aldri gjort noe gærent i mitt liv som jeg har fått noe dom på. Ja, det handler om. Olav Legreid, du er advokat, og du skal koordinere arbeidet med en rettshjelpsordning for personer som er rammet av denne NAV-skandalen. Du kaller både høringen i Stortinget og granskingen som er planlagt etterpå for poengløs. Hvordan kan du si det? Ja, så jeg har jo selvfølgelig forståelse for at politikerne har behov for å gjøre opp seg imellom. Men dette som vi snakker om her nå, det er jo et slags politisk svarteperspill som for oss fagfolk egentlig er lite interessant. Saken er jo den at hverken granskingen eller høringen løser et eneste problem for de tusener av kronisk syke som har fått økonomien lagt i grus på grunn av at sikkerhetsnettet har sviktet. Det må være utgangspunktet. Skal man løse problemet med NAV-skandalen, så må man løse alle enkeltsakene. Og den jobben er det NAV i samspill med oss advokater som må gjøre det. Men altså, det jeg hørte i går, det var for eksempel NAV-tillitsvalgte som fortalte de hadde prøvd å si ifra, men uten å bli hørt. De hadde fått mye mindre ressurser enn før. De sitter på å konkurrere om å få levert flest mulig saker fra hverandre, heller enn å se på om de har gjort riktige vedtak. Advokatforeningen snakker mer enn antyder at ja, det finnes klassejus her i landet. Er ikke dette viktige opplysninger som stortingsrepresentanter våre lovgivere har godt av å høre? Jo da, og de viktigste opplysningene er jo nettopp dette med ressursspørsmål. Ja, klassejus gjerne, og det henger jo sammen. Og det som må gjøres nå må vi jo fokusere på løsningen. Hvordan skal vi løse det som kalles for NAV-skandalen? Jo, da må vi dra på med ressurser for å få løst enkeltsakene. Det vil si at det første politikerne bør gjøre nå, det er å sette seg ned og finne ut hvordan kan vi finne penger. Jeg tipper på, etter noen overslag jeg har gjort, at dette vil koste 1 milliard i saksbehandling og rettshjelp. Det er den største utfordringen som politikerne har, er å finne ressursene til å løse problemet. Og så får de gjennomføre dette svarteperspillet sitt, det er helt greit for meg. Svein Harberg, du sitter i kontrollkomiteen for Høyre, du er nestleder til og med. Skjønner du at det virker litt respektløst? Man har hørt deg i Dagsnytt tidligere i dag, da du reagerer på at NAV-brukere eller ja, trygdemottakere da, får betalingsanmerkninger fortsatt, selv om de aldri burde fått det. Burde dere heller konsentrere dere om den delen framfor svarteperspillet? Nå har vi jo kommentert det også, men poenget er jo at vi har forskjellige roller her. Og jeg må si det at hvis Legreid tror at vi driver det politiske arbeid for å gjøre opp oss imellom, at vi har høring for å gjøre opp oss imellom, så er jeg jo helt enig at det er helt tullete. Men det med høringer i Stortinget er jo en helt sentral del av et åpent demokrati rundt de folkevalgte, som gjør at vi som folkevalgte skal få gode opplysninger om sakene vi behandler, og også publikum kan følge med og andre som er involvert. Så høring i Stortinget er særdeles viktig, og vi har fått altså gode opplysninger gjennom dagen i går, som vi delvis skal bruke når vi skal spørre andre parter i høringen i dag, men som også må danne grunnlag for hvordan vi håndterer sånne saker videre fremover. Det er det som er høring i Stortinget, og som er særdeles viktig og sentralt i vårt arbeid. Ja, da, det er helt all right for meg at dere har den prosessen. Jeg forstår selvfølgelig hvorfor dere skal ha den, og det er helt greit. Men poenget er at dette løser ingen problemer.
Men det er ikke det høringen skal gjøre. Høringen skal finne ut hvordan kunne det skje, sånn at vi sikrer at det ikke skjer igjen. Hvordan skal vi sikre tillit til det norske systemet? Og så er det andre som skal rydde opp i dette, og det er det regjeringen som driver. Vi må skille mellom regjering og storting her også. Regjeringen har satt i gang det. Regjeringen må finne ressurser til det og penger til det, og det har de lovt at de skal gjøre. Ja, da, det skal ha ros for det også, for her er det jo opprettet en rettshjelpsordning for de som er rammet av denne såkalte NAV-skandalen. Den er gratis, alle kan bruke den, det vil si den er ikke behovsprøvd, så alle kan bruke den uavhengig av økonomi, og det er ingen egenandel på det, og det vil jeg gi ros til politikerne for. Men det som kom fram i går, som vi begynte å si også, var jo at NAV-ansatte, tillitsvalgte, de klager over at de har ikke nok ressurser til å finne ut av ting, og man blir jo litt bekymret for på vegne av trygdemottakerne som er feilaktig dømt eller greid. Men du mener nå, det høres ut som om du sier at dette blir nå tatt tak i. Ja, det vil jo da være et samspill mellom advokatene og etaten for å rydde opp i NAV-skandalen, og det tror jeg skal gå ganske bra, men at det vil ta tid, det er jo heller ingen tvil om. Men et av poengene også som kom fram, det var jo hvem burde egentlig ha trukket i snora, hvem burde ha blåst i hornet mye tidligere, og ikke minst blant advokater som deg selv. Hvilke tanker gir du deg om det? Jo, som jeg har sagt tidligere også, dette dreier seg mye om ressurser. Det har vært mye fokus på straffesakene, og jeg kan godt gjenta det som jeg har sagt tidligere. En forsvarer i en vanlig straffesak har overhodet ikke ressurser til å gå dypt inn i særlovgivning. Ja, men hva skjer da? Så det betyr at klassejusen kommer til å fortsette? Klassejusen kommer til å fortsette inntil denne regjeringen forstår at de må slutte og redusere og stramme inn på rettshjelp og være restriktive med fri rettshjelp, for det er det motsatte av å fremme rettssikkerhet til det norske samfunnet. Men dette er jo noe av det vi må finne ut av. Her mangler ikke på klare juridiske råd nå om hvordan det skulle ha vært. Hvorfor har ikke de nådd frem tidligere? Hvorfor har vi ikke greid å fange opp det, og vi politisk også kunne bruke det? Det er noe av det vi finner ut gjennom høring og gransking, og som vi skal bruke videre. Ja, du spør hvorfor, og den enkle forklaringen på det er jo at denne regjeringen kanskje kunne begynne å lytte til advokatforeningen. Ok, den som følger med i dag på dag 2 i høringen får i hvert fall høre både arbeidsministeren, statsministeren og NAV-sjefen forklarer seg for Stortinget. Hjertelig takk, Olav Legreid, advokat, og Svein Harberg, som skal være med i høringen. Mitt navn er Lilla Sølhusvik, og Nyhetsmorgen fortsetter en time til.